Jeg gruer meg allerede egentlig til denne videoen, så... Nei, jeg klarer det ikke. Ha det bra. Nei, da tulla. Ding, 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 safttid! Uansett, i dag så føler jeg meg litt dritt, for i går så drakk jeg litt mye saft, for å si det sånn. Så i dag føler jeg meg dritt. Og det beste som får meg til å føle meg bra igjen, er jo å se på... TikTok boys, who are taking over my for you page. Så i dag skal vi reagere på fuckboys på TikTok igjen. Og som dere vet, så hater jeg det. Og denne dagen kommer til å bli mye verre. Det bare vet jeg nå uansett, så vi kjører bare på. Jeg har litt lyst til å begynne med sånn dagens nyheter i hver av videoene mine. Så dagens nyhet er... Bruk refleksvest. Vi kjører i gang med en gang. Nei, vent. Vet dere hva jeg har funnet? Det her er jo de... Det her er jo så jævlig minner. Hvor er det igjen da? Det her er faktisk en sinnssyk plan til denne videoen her. Bare for å gjøre alt mye mer spennende. Det er ikke den her som er det kule. Men, hei alle sammen, velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube nå til dags. I dag skal vi kle av Dennis Vårøyde. Fikk dere throwback nå? Si fra om dere gjorde det. Men, de brillene her er på, så nå skal jeg tåle for meg all bullshit som kommer min vei. Kjør intro. Velkommen til Jonas. Sånn. Det er så deilig å se på. Vent. Jeg kan ikke kødde med sånn her. Det jeg synes det er at det er 11 år gamle gutter som prøver å tenne de som ser på. Og det verste er at det er sikkert folk som synes det er deilig å se på. Men vet du hvem som i hvert fall synes det her er deilig å se på? Det er voksne menn, gamle menn, som liker små barn. Så dere gir de rett og slett porno, og det synes de ikke er noe om. Det her sier jeg ikke for å være jævlig, men det er sant. Og det vet alle. Alle må passe seg på hva de legger ut på nettet, for noen kommer til å like det. På feil måte. Sånn. Er det med pedosnakken, for folk kan misforstå ting. Bare drit i med det der sucker my dick-musikken der. Du er 12. Ingen skal sucker your dick. Du skal spille Googles, leke med klinkekula, Duel Master, spille Pokémon. Det finnes ikke sånn lenger. Vet du hva? Jeg hater dagens ungdom. Hva er vits? Jeg skjønner ingenting. Unnskyld for at jeg stopper videoen hele tiden, men jeg klarer ikke å se på det her uten å bli forbannet. Oi, vet du hva? Så det går sånn at han avslutter den der. Det var sykt viktig. Se nå. Ja, det blir jo bare bedre. Jeg har ikke sett en gutt uten neglelakk enda. Og nå virker jeg som en boomer. Men det er for det er det. Jeg er gammel. Og når jeg vokste opp og var på den alderen, så var det ingen gutter som brukte neglelakk. Jeg skjønner at verden går videre og sånn, og jeg skal ikke krenke noen. Men jeg bare nevner det. Jeg har ikke sett en gutt uten neglelakk enda. You want it? I can give you anything you want. All you gotta do is say okay. Satan, han der må ta 400 i markløft, det ser jeg meg en gang. Han har trent. Jesus. Jeg kan ikke sitte her 23 år gammel og se på små gutter drive og grinde. Nei, det gjorde du ikke. Du har ikke fucked and drank all night. Det skjønner du også. Du er 8. If I could quit my job and fuck you all that shit, I would, yeah, I would. Jeg så han i øynene når han sa det der. Jeg angrer. Jeg går arigato! Slikket meg rundt munnen der. Det var fordi jeg var tørr på leppene. Men hva i helvete er det de driver med? Det spør jeg dere. General, hva i helvete er det som skjer her? Til tjeneste er her. Det her movet her, hva er greia med det? Hva er greia med det? Alle gjør det. De danser sånn her, gjør sånn kul ting, og er alltid i slutten. Hadde jeg vært på flyplassen og sett de der, vet dere hva som hadde skjedd da? Dere vet at det er dypt inne er en snill gutt som ikke gjør sånne ting. Åh, fy f... Nei, herregud. Nei! Nei! Da gjorde han det igjen. Faen da.
Kan jeg spørre hva som er greia med den her e-gutt-greia? De skal ha sånne rare frisyrer, eller sånne anime. De kler seg rett og slett ut som en Pokémon. Kan jeg spørre hva som er greia med det? Wow. Han der har jobbet jævlig hardt med den der. Tenk alle de forsøkene han har hatt. Han har suttet i speilet, eller i mobilen og bare... Nei faen, jeg må gjøre det på nytt. Gratulerer folkens, nå har dere sett en 13 år gammel gutt dusje. Åh, herregud. Neilakk. Jeg skjønner så jævlig hvorfor gamle folk nå hater dagens ungdom. For jeg vet at når jeg blir gammel kommer jeg til å hate dagens ungdom så inn i det helvete. Nei, dere skal ikke ha sånn musikk, dere, og du skal ta den der tunga di inn med en... De ser meg i øynene og sier det der. Jeg kan ikke se på det her mer snart. Nei, herregjes. Ja, det er bra. Det er bra. Det er det mest skremmende, vet. Ding, ding, ding. Safttid. Se for deg at du setter deg inn i en bil, snur deg, og du ser det der. Da vet du at du skal få en haug av 13-åringer som slutter jobben sin for å pule deg hele natta. Og det sa jeg, for den ene sangen sier, If I could quit my job and fuck you all the shit I would. Jeg er spent på alderen til de der. Han der helt til høyre der kan umulig ikke være eldre enn 10. De er så kjedelige også, de står bare sånn. Og så gjør de litt sånn. Det er de samme hele tiden. Baby, if you let me get on time. Nei, nei, nei. Men helt 100% seriøst. Pass på hva faen barna deres gjør. For jeg vet at vi hadde hatt en unge som lå ute. Her er balltre eller kniv her inne. Ja, ja. Støtt barna deres, men pass på. Det der er mat for pedofile. Og det mener jeg helt 100% seriøst. For han er urinerte på meg. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er jævlig skummelt. Egentlig er det synd på dere som så på den, men jeg håper videoen var gøy uansett, og at dere er enige med meg. Det er sikkert en del hate å få, siden det er alltid noen som, åh, ja, men de er jo så deilige! Og det som er problemet er at den som kommenterer at de er så deilige, det er en som heter Torbjørg, jeg finner på et annet navn som er bedre, Nils Hønsen. Og det er sikkert datteren som har kommentert det, men når folk trykker inn der, politiet for eksempel, så er det du, 40 år gamle mannen, som er faren til den jenta som synes de er deilige, og da blir du tatt av politiet. Men uansett, skal ikke pep-take folk lenger. Ha en fin dag videre, så snakkes vi i neste video. Ha det!